har jo en utrolig flott natur her, selv om vi gjerne er plaget med mye dårlig vær på Vestlandet. Så er det litt fascinerende å fare på disse veiene våre også. Veiene vi har å kjøre på her, de er smale, trangt. Trafikken på sommeren er jo veldig stor, det er masse turister. Mange plasser er farlige å kjøre på. Du kan ikke sitte og drømme deg vekk her, du må følge med på hva du holder på med hele veien. Jeg er født og oppvoksen i Hardangerfjorden i Tørvikbygd. Vi lå jo på kajkanten og fisket med når vi var unge. Far min han var jo flittig og reiste på sjøen hver gang han hadde fri. Det har vært middagsmaten vår i alle dager, det har vært på bordet vårt. Da kjøpte jeg fiskebil i 1987 og begynte å kjøre på levende fisk. Det har vært mange tunge tak og mange lange dager og masse utfordringer med det vi holder på med. Men jeg hører til Hardanger, det er her jeg er født og oppvoksen, her skal jeg være, her skal jeg døve også.